Ja, tusen hjertelig takk for det. Jeg må si det var fantastisk å få en liten dash av våren i Stavanger. Og når jeg gikk liksom langs fjorden her mellom små hvite hus, så tenkte jeg at det er jo ikke noe vakrere sted enn Stavanger. Og så er det jo ikke noe mer hva skal man si, viktig sted egentlig å diskutere disse tingene som vi holder på med her kanskje i hele Norge, fordi det er også denne regionen som kanskje får noen av de største utfordringene i forhold til den klimaomstillingen som vi skal igjennom. Kan jeg spørre forsamlingen, hvor mange er det som syns at de har god oversikt over klimapolitikk og klimaendringer? Jeg skal ikke spørre dere noen spørsmål. Dere skal sitte helt rolig. Hvor mange er dere som liksom tenker at jeg føler meg som litt nybegynner på feltet? Ja, da, det betyr at vi har antagelig den største gruppa sånn litt midt imellom. Men det som jeg synes er utrolig interessant og viktig, det er at jeg ser at ønsket fra finanssektoren om å forstå klima og klimarisiko har vært helt sånn stigende. Og det tror jeg ikke er fordi at bank- og finanssektoren plutselig er blitt befolket av en haug med idealister. Men jeg tror det er fordi at klimaendringene og de endringene i politikk kommer til å slå inn i den virksomheten man driver veldig, veldig kjapt. Da jeg var finansminister så hadde jeg noen veldig interessante møter. Og det dreide seg om oljefondet og strategien for oljefondet og de etiske retningslinjene. Og da inviterte jeg ofte NGO-er og finanssektoren. Og jeg kunne se utover forsamlingen og se hvem er det som er opptatt av klima her, og hvem er finanssektoren. Og de snakket to helt forskjellige språk. Det som jeg merker nå, det er at dette er i ferd med å møtes, man er i ferd med å forstå hverandre bedre. Og som direktør i CICERO, som altså er en klimaforskningsinstitutt, så har det vært utrolig interessant å klare å se hvordan kan vi jobbe for å oversette klimaforskning til et språk som det er mulig for finanssektoren å omsette til kunnskap når man skal gjøre investeringer. Dette er liksom for å ta litt motet fra dere med en eneste gang. Det er sånn man jobber når man driver med klimaforskning på verdensbasis. Dette er en figur fra FNs klimapanel, og dette er ulike scenarier for global oppvarming. Den heite rød på toppen, det er global oppvarming som ender på 4-5 graders økt temperatur i forhold til førindustriell tid ved utgangen av dette århundret. Det er det vi skal unngå. Den blå, det er det som skal til når det gjelder scenarier som holder oss under 2 graders global oppvarming. Og hvis dere ser alle de tynne strekene, betyr at det er veldig mange forskjellige scenarier. Så summen av det som FNs klimapanel formidler, det er på en måte de hovedtrendene som klimaforskerne tar utgangspunkt i. Og vi har en person med i ledelsen i IPCCs arbeid, som jobber nå med den neste rapporten for å oppdatere dette. Og vi er også folk som jobber med dette internasjonale Global Carbon Budget. Men det som er viktig for dere nå, det er egentlig ikke å la dere forvirre her, men det er å se at den blå streken, der er det ca. 120 scenarier, den krever at man er netto negativ, altså at man fanger mer CO2 fra atmosfæren enn man slipper ut mot slutten av dette århundret hvis vi skal unngå global oppvarming på mer enn 2 grader. Jeg skal komme litt tilbake til hva dette betyr i forhold til fysisk risiko, men det er på en måte min ene hovedoverskrift, den fysiske risikoen knyttet til klimaendringene, som pågår i dag. Og den andre er det som Anders allerede har vært inne på. Det er den enorme overgangen vi skal gjennom. Det er ikke antagelig sånn som vi tenker oss når vi tenker framskrivinger av perspektivmeldinger og alt mulig sånt. Noen prosent liksom hvert år. Det kan komme noen store, veldig raske endringer her, fordi omstillingen vi skal gjennom er så enorme. Og dette er egentlig bare for å si hvordan er
energiforsyningen i dag i verden sammensatt. Og da ser dere hvor mye kull er, hvor mye olje er, hvor mye gass er, og hvor liten del egentlig av den samlede energiforsyningen til verden som i dag kommer fra energikilder som ikke slipper ut klimagasser. Og når vi skal over i en lavkarbonverden, så skal vi altså kvitte oss med de søylene til venstre, og få de søylene til høyre til å øke dramatisk. Og det er rett og slett for å sette det litt i perspektiv, fordi det har skjedd enormt mye på det feltet i løpet av de senere årene. I Cicero så har vi en styreleder som heter Jens Ulltveit Moe, og jeg jubler, ikke sant? Prisen på solenergi har falt med 90% siden 2009. Ja, det kan du glise av det, sier han. Er du klar over hvor mye penger jeg tappte på den gledelige framgangen? Men det er jo noe av det som nå er driven. Og det er klart å treffe riktig i forhold til de store skiftene i pris, i omfang og i investeringer. Det er helt avgjørende for alle investorer. Det trengs ca. 6000 milliarder årlig for å få til den transformasjonen fra kull, olje og gass og til ny fornybar energi. Så det er voldsomme pengeflyttinger vi egentlig snakker om. I Cicero så har vi over tid jobbet både med klimaforskning. Vi er et tverrfaglig klimainstitutt, så vi har forskere som jobber med atmosfæreforskning på klima, men også samfunnsøkonomer, statsvitere som følger internasjonale klimaforhandlinger og andre samfunnsvitere som jobber med lokal tilpasning. Og det er bakgrunn for at vi har etablert et samarbeid med finanssektoren for å se hvordan vi kan oversette klimarisiko. Og veldig mye av det utgangspunktet som jeg hører at man diskuterer i nå, det handler om at man tror at vi når 2 graders mål. Vi klarer å unngå en global oppvarming over 2 grader. Men det er ikke det mest sannsynlige scenariet. Det mest sannsynlige scenariet, gitt at alle de tiltakene som landene lovte at de skulle gjennomføre i Paris i 2015, det er at vi når på en global oppvarming på rundt 3 grader. Og hvis de ikke klarer å fylle opp sine forpliktelser, så når vi 4-5 ved utgangen av dette århundret. Og det skjer i dag, de klimaendringene. Og hva er det, hva betyr på en måte 2 graders global oppvarming? Jeg tåler 2 graders varmere sommer, altså. Det må jeg virkelig si. Det gjør dere også. Jeg tåler at snøren blir borte om vinteren også, jeg. Men 2 graders global oppvarming, det er ikke sånn jevnt hyggelige temperaturer som sprer seg, som fordeler seg pent utover. Det betyr store endringer i klima og vær. Under istida så var det gjennomsnittlig globale temperaturen 4 grader lavere enn i dag. Så store utslag kan det ha. Og det er det første som vi er opptatt av å prøve å få oversatt til finanssektoren, slik at det er mulig å forholde seg til det. Hva er det som hav- eller klimaendringer vil føre til? Ja, i Norge så kommer vi til å være i den situasjonen at vi er mindre berørt enn veldig mange andre land. Vi er i grunn ekstremt heldige, ufortjent heldige på veldig mange områder. Men det vi kommer til å merke, det er at der det er vått fra før, der blir det våtere. Så folkeforflytningen i Norge, det vi dreier seg om, bergensere, kanskje noen fra Stavanger, som rømmer mer der det er vått fra før. Det regner 20% mer i dag enn det gjorde på 1900, overgangen. Og det kommer til å regne mye mer. Så skaden av vann kommer til å være noe som vi berøres av, men i mye mindre skala enn veldig mange andre. Det som kommer til å handle om, det er liksom tommefingerregelen, er at der det er vått fra før, der blir det våtere. Der det er tørt fra før, der blir det tørrere. Der det er varmt fra før, der blir det varmere. Men vi kommer også til å oppleve mer ekstremt vær. Ikke flere stormer, men sterkere stormer når de kommer. Dette regnet som jeg snakker om, det kommer ikke til å komme som sånne sildrende små dusjer. Det kommer til å komme i ekstremt korte tidspunkt og gjøre mye større skade.
I Thailand i 2011 så var det en voldsom flom, og den berørte ikke bare thailendere og folk som bodde i Bangkok. Den berørte et industriområde med over 800 bedrifter som leverte komponenter til IT-industrien og til bilindustrien. Og de samlet tapene ved den ekstremværet som de opplevde da, var ca. 44 milliarder dollar. Så det sier noe om at dette er ikke noe vi snakker om et eller annet sted langt frem i tid. Dette er noe som skjer i dag. Tilsvarende hadde vi i København i 2011 et ekstremnedbør. Det er en liten film, men den skal jeg spare dere for da blir dere bare så deprimert når sola skinner ute. Men ca. 5 milliarder kroner for forsikringsbransjen i erstatninger ved det ekstremværet. Så hvordan man tilpasser seg klimaendringer som vi kommer til å oppleve i dag og fremover, det har stor betydning for finanssektoren. Og det er det vi diskuterer i dette CICERO Climate Finance, som er en møteplass mellom klimaforskning og finanssektoren. For vi som klimaforskere, jeg er en oversetter, da, så jeg kan ikke juge på meg å være klimaforsker. Jeg har bare doktorgrad i learning by doing. Men jeg er veldig opptatt av å få oversatt dette på en måte som finanssektoren kan omsette til noe som de kan legge vekt på når vi skal ta beslutninger. Og derfor har vi denne møteplassen. Der sitter oljefondet, der sitter BlackRock, der sitter Verdensbanken, der er Oslo Børs med, der er Finans Norge med, der er SEB med. Ja, dere ser hvem som er med. Og der prøver vi å finne liksom disse måtene å diskutere. Og det de sa er, første bestilling til oss, det er lag en oversikt som gir oss en slags gradering. Det vil si det de først og fremst roper er, gi oss et tall som gjør at vi kan ta det med og si noe om klimarisiko når vi skal ta beslutninger. Og så sier vi, klarer ikke å gi dere et tall med en gang, men vi kan prøve oss på noen graderinger som sier noe om risiko på ulike regioner rundt omkring i verden. Og derfor kommer vi opp med dette kartet. Denne rapporten finnes tilgjengelig på CICEROs hjemmesider. Dere kan gå inn og se på den. Og den lager en slags shading av risiko for fysiske klimaendringer, som har tatt utgangspunkt i FNs klimapanel, men oppdatert på ting vi vet senere. Og når man da finner et rødt, en rød markering, så betyr ikke det at man finner hele svaret om hvordan det kommer til å endre seg der, men det betyr at man må gå inn og finne ut mer om. Er det fare for flom? Er det fare for ekstrem nedbør? Er det fare for at vann forsvinner? Skal vi bygge et vannkraftverk i et område hvor det kanskje kommer til å mangle vann om 20-30 år? Vel, så er det av veldig stor betydning. Denne har vi lagt fram. Denne har vi lagt fram og diskutert og med de som i dette advisory board, og vi har egentlig fått en bestilling om å gå videre på det som dreier seg om risiko rundt vann. Jeg skal være kjapp nå. Jeg skal bare si noe om muligheter etterpå, så ikke det blir veldig sånn sjum. Deprimert. I CICERO så er vi, helt riktig som Anne sier, vi har utstedt såkalt second opinions for grønne obligasjoner. Fordi det er jo viktig at grønne obligasjoner som har en kjapp utvikling, men som fremdeles er mindre enn 1% av verdens samlede obligasjonsmarked, eller marked for lån. Det er jo viktig at når man sier at man har en grønn obligasjon, så er den grønn, og ikke noe man har funnet på. Så derfor så driver vi som et forskningsinstitutt og lager en uavhengig vurdering av om en grønn obligasjon virkelig er grønn. Og det har vi gjort for mange. Vi er verdensledende når det gjelder antall, men vi har også fått en pris når det gjelder kvaliteten på det arbeidet vi gjør i forhold til å vurdere hvor grønn er en grønn obligasjon. Og det vi har gjort da, det er å shade dette også. Vi sier mørke grønn får du hvis den investeringen eller det du skal låne til, er en del av løsningen etter 2050. Medium grønn, den får du hvis du er sånn imellom. Lysegrønn, det får du selv om du kanskje reduserer et utslipp veldig mye. La oss si metanutslipp fra en oljeplattform da. Kan ha store reduksjoner her og nå, men er ikke en del av løsningen etter 2050, hvor vi skal være et lavkarbonsamfunn.
Jeg veldig stolt over å kunne si at Lyse-konsernet, de var ute nå rett før påske og sa at de hadde lagt ut en grønn obligasjon. De fikk tregangeren i forhold til interesse rundt den, og de sa til en skarp pris. Jeg tenker at når jeg kjøper noe til en skarp pris, da er ikke det en gunstig pris, men i denne sammenhengen er det rett og slett en meget gunstig pris. Ikke på den måten at vi kan si at grønne obligasjoner er billigere enn andre obligasjoner, men på den måten at vi kan si at de matcher veldig godt. Og etter hvert så kommer de som bruker disse instrumentene til å ha en konkurransefordel, fordi man viser at den har forstått en del som andre investorer ikke har forstått. Ok, kjapt. Klimarisiko foregår i dag. Vi kommer til å oppleve mer ekstremvær, og det kommer til å skje de nærmeste årene. Det skjedde i 2011, og det har skjedd tidligere, og det kommer til å skje igjen. Det er lurt å vite hva man er utsatt for, og om man er forberedt. Fordi vi har låst inne risiko for de nærmeste årene, og man bør bare halvparten av verdens investorer sjekker stresstester sine investeringer for klimarisiko i dag, og man bør sette seg inn i både hvordan man finner ut av det, hvilken fare er det for de investeringene man allerede er i, og hvilke muligheter ligger det der for å tjene penger i fremtiden. Hjertelig tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal du ha.